Hei alle sammen, dette Gamer for Fun, og velkommen til episode 4 av min YouTube-julekalender for 2020. I forrige episode så var vi inne i blåfrieren igjen som Storm, hvor vi fant både den blå stenen og møtte nisseungen for første gang. Så da tar vi bare og starter episode 4. Her får vi igjen en kapittelintroduksjon. Kapittel 4. En kan miste stort og smått, men aldri lue eller vått. Hele tiden tenker jentungen på det blånissegutten hadde sagt. Er det virkelig sant at blånissene lager blåtimer av månetopplåbær? Nissemamma, hvis du hadde snakket med en blånisse... Vi rødnisser snakker ikke med blånisser. Møter vi en blånisse, er det best å holde munnen lukket. Så der tok vi da og snakket med nissemamma. Hun var ikke så veldig interessert å høre på oss når vi snakket om blånisseungen, så da tar vi bare og går ut igjen. I dag skal jeg også være reisenisse og bli med nissepappa til Blåfjell. Så da ser vi at når vi ute her, så kan vi fortsatt klikke på hønsehuset. Det dukker opp en liten sånn terning da. Så da skal vi bare se om det en level til, eller om det det samme nivået som vi spilte i episode nummer 2. Så her borte ser vi at vi kan gå for å komme til Blåfjell. Men da tar vi bare og klikker på hønsehuset døra. Jeg får visst gå og se hvordan hønene har det. Og det ser da ut til at dette akkurat den samme nivået som vi spilte i episode nummer 2. Så da trenger vi ikke å spille mer av det nå. I dag skal jeg også være reisenisse og bli med nissepappa til Blåfjell. Så da tar vi bare og går videre her opp på tunet. Det ble bare lyst og mørkt ut i dag. Og så ingen blåtime imellom. Kanskje det sant som blånissegutten sa da? At de må ha månetopplobber for å lage den blå timen. Her ser vi da en liten grisunge har kommet løs. Ikke noe mer å gjøre her, så da går vi enda litt videre. Og ikke noe her oppe i fjøset heller å gjøre. Da er det bare å gå tilbake. Igjen veldig fin sånn bakgrunnsmusikk i spillet. Når vi kommer tilbake her så ser vi da at grisungen borte. I dag skal jeg også være reisenisse og bli med nissepappa til Blåfjell. Det er ikke noe å klikke her. Her har vi selvfølgelig det spillet. Det har vi gjort allerede, så da tar vi bare og går videre bort til skogen her. Og ser om vi finner nissepappa. Nissepappa, i dag skal jeg også være reisenisse og bli med deg til Blåfjell. Ja, men da blir jo jeg helt alene. Kjelegrisen jo her. Nei, nei. Ja, ja. Ta med dere disse månetoppbærene som nistemat, da. I dag skal du få holde tømmene til stjerne. Så da skal vi ta og være reisenisse og dra til Blåfjell. Og her får vi enda et lite minispill, hvor vi da skal ta og styre hesten med piltastene. Nå må du styre unna trær og steiner, jentungen min. Så som i sangspillet forrige gang, så det da om å gjøre å ikke krasje med tingene for mange ganger med hesten. For da blir det nemlig tommelen ned, og ikke slik som det skal gjøre på YouTube-videoen her, og klikke på tommelen opp. Det blir jo litt flere hindringer jo lenger inn i skogen vi kommer. Der krasjer vi bitt litt. Da ser vi at tommelen flytter litt på seg.
Men en ganske rolig og fin sledetur da. Jeg håper alle sammen fortsatt har en fin desember og en fin advent. Pass på at dere ikke stresser for mye i juleforberedelsene, men tar det med ro og koser dere når jula virkelig kommer. Så er det jo veldig fint at dere tilbringer adventstiden sammen med meg på YouTube og denne julekalenderen. Da klarte vi det lille minispillet og kom oss tilbake til Blåfjell. Jeg må finne stedet hvor jeg traff blånissegutten. Da tar vi bare og går opp her til høyre, for det var her vi møtte Storm første gangen. Da ser vi at det hullet inn til Blåfjell er åpent. Så da kan vi ta og klikke her og gå ned i Blåfjell. Og her er det nok et klipp fra TV-serien. Her traff jeg blånissegutten sist. Så rar du er. Rød lue og alt. Takk. Fatten min! Så det var da episode 4. Denne episoden ble ganske kort. Men det var fordi kapitlet var ganske kort i spillet også. Men da blir det mer å glede seg til i neste episode. Jeg har vært Gamer for Fun. Håper dere likte denne episoden. Og hvis dere nye på kanalen min, ta og klikk på abonner-knappen og tommel opp. Det hjelper veldig godt med at andre finner videoen på YouTube. Jeg også på diverse sosiale medier, Twitter, Facebook og Instagram. Og hvis du vil se meg livestreame, så er det bare å følge meg på Twitch. Linken til alle disse sosiale mediene i videobeskrivelsen. Og til neste episode, jeg har vært Gamer for Fun, og takk for meg.